Vi hos Fam Irvoll på Grünerløkka I Oslo, og det tid for underholdning. Vær så god! Da-da! På plass I stua står Cocktail Slippers! Band Fam. Cocktail Slippers jo liksom folk jeg kjenner, og jeg ble sånn stolt, og det, var, det synes jeg passet veldig inn, og det var dritflikt, og jeg så at de andre syntes det var gøy også. Dette svingte bra. Kjempebra, og passet tema da, selvfølgelig 50-tall, så de sitter der liksom, og får cocktailkjoler. Godkjent underholdning? Ja, veldig bra. Ja, det virket som bandet falt I smak, Per. Jeg synes det her Cocktail Slippers, jeg synes det var dødskult, ja. Det passer jo til menyen og hele temaet på kvelden, da. Slippers!